Det hele startet egentlig med at vi hadde tenkt å lage en musikkvideo. Vi fikk beskjed om at det var veldig viktig. Og da begynte vi å drodle rundt det. Og vi fikk inn mange forskjellige forslag. Og så kom det jo opp til slutt av det her med Arne, som hadde jobbet sammen med en regissør som hadde gjort noen ting på Morten Abel. Vår manager, Arne, sa det. Vår manager, ja. Så visste han det. Og det her var da gjort live. Det er ett take. Akkurat det kikket vi på. En av de få videoene vi har vært fornøyd med av oss selv, det er den videoen til Majesty. Og den gjorde vi også i ett take da. Vi gjorde den ikke live. Men nå har vi tenkt å gjøre begge deler. Så da kom det opp denne ideen her med å gjøre ni låter på ni forskjellige lokasjoner i løpet av 5 dager. Ja, altså som Frode sier, så er det sånn, akkurat det der med den visuelle innpakningen har vært et litt sånn sårt punkt for bandet vårt. Ikke noe unntak denne gangen, det var liksom, gikk relativt smooth å skrive låter sammen og spille det inn og sånne ting, men når det kommer til liksom, hvordan skal det her presenteres for folk, så føler vi jo av og til at vi kanskje har... Det er bare jævlig vanskelig, altså vi er et veldig visuelt band i musikken vår, ja. Veldig cinematisk band. Så det er på en måte viktig at de tingene er sett, og det har vært veldig hit and miss. Ja. Det kom egentlig ganske få, det var få visjoner fra bandet egentlig da, i forhold til video og sånne ting. Vi visste ikke hva vi ville gjøre egentlig, men vi... Nei, vi har ikke tenkt på det. Vi ble enige, det kunne vi enes om da, at Vesterålen, der var vi fra. Ja. Vesterålen har et storslått landskap, og det er liksom... Og vi har ikke gjort noen ting derifra. Vi har på en måte underspilt ganske aktivt at vi var derifra omtrent. Det var liksom, som Frode Åsenland, så liksom Eivind Holmbo, regissøren, hadde... Altså det virker som en del folk som jobber med video da, blant annet han har gjort seg noen erfaringer under den der koronapandemien, med alle de her We Are Live-tingene og lignende prosjekter som har blitt mer og mer ambisiøse live-konserter rett og slett på internett. Og han hadde i hvert fall en idé om at musikkvideo kunne være noe litt mer interessant enn bare noen folk som står og mimer. Og man er vokst opp med videoer fra MTV som koster millioner dollar. Liksom. Det er det man egentlig prøver å strekke seg etter når man lager en tradisjonell musikkvideo, liksom. Det er det man har sett på MTV back in the day. Eller et eller annet veldig artig som ikke alltid blir så veldig fengende. Så det å gjøre ting live på hjemplassen vår, gjøre det relativt raskt. Ja, vi gjorde det veldig, veldig fort. Og stole litt på han Eivind Holmbo her da. Og manageren vår altså, ble utrolig, Arne ble jo ekstremt glad over det her. Så de var jo oppe der, de to var oppe der og researchet og dro inn folk og satt i gang lokalbefolkningen. Det var liksom et brandkorps her, det var som skulle brenne ned et hus. Og det var en location vi brukte de to videoene, de to første videoene. Først er vi inne i huset før det brenner, og så står vi heldigvis utenfor når det brenner i video nummer 2. Vi spilte på Storheia på Stokmarknes. Det er det komiske det der med Storheia. Det har vært en sånn greie jeg hadde... Jeg og Jon brukte å gå på skilag. Vi gjorde det før vi begynte å spille i bandet. Og var mye på Storheia da, på Stokmarknes. Og jeg har sett før oss å kunne bruke den på en eller annen måte. Kanskje kan ha en konsert der, i hvert fall kunne ta et bilde oppå der. Og det har vi prøvd oss på 3 ganger hver gang vi er der, så det er bare tåke. Og det var det denne gangen nå. Så du kunne jo liksom hatt vært på, ja, det kunne vært hvor som helst. Kunne vært akkurat hvor som helst. Så den vil liksom bare ikke la seg gjennomføre den ideen der. Men vi gjorde den uansett da, så vi står nede i tåka oppå Storøya og gjør det. Siden vi ikke hadde en sterk felles visjon for hvordan vi skulle gjøre det, så trengte vi Eivind da, til å kunne ta tak i det og gjøre sin take på det. Og det, vi har aldri i så stor grad noen gang gitt noen. Jeg sa, ok,
vi merker fort at han var full av ideer, og så merker vi at han snudde seg fort. Han kunne fort forandre, tilpasse seg. Og da tenkte jeg sånn, ja, men det her blir å gå. Ja, han var ikke noen, altså, det må være sånn, det er her eller ingenting. Det var sånn, ah, liker dere ikke det? Ja, kanskje sånn. Ja, her er en annen idé, liksom. Han var ekstremt kreativ, veldig sånn, jeg er imponert, veldig imponert. Ja, ekstremt imponert, altså, og sammen med det. Og så var det noen ting han var sånn, nei, men det her skal vi gjøre. Ja. Sånn som med første videoen, det var jo hans idé, så vi var imot. Ja. Men så var det, ok, så selte han inn da, så var det sånn, ok, greit, vi prøver. Ja. Og så ble vi veldig fornøyde. Ja. Det stemmer jo liksom godt overens med egentlig plateprosjektet også. Dra til Sunset og på en måte ha kort tid på å feste låta til tape. Ikke tenke alt for mye, ikke på en måte angripe ting fra alt for mange vinkler, bare gå egentlig inn og gjøre det. Og den her, i denne sammenhengen så var det jo en helt sånn vill versjon av det å gjøre noe live. For det, ikke bare skal du spille live, du skal spille live i regn og motvind. Og du har på en måte en ekstremt tidsoptimistisk regissør som behandler Vesterålen som en bitteliten pittoresk landsby i Toskana, der det er gangavstand mellom alle lokasjoner. Så vi ble kasteballer mellom Andenes, Stokmarknes, Sortland, Rafsund. Altså, det var en sånn arbeidsintensitet i det som gjorde at vi egentlig ikke kunne gjøre noen ting annet enn å bare do our shit, bare perform life. Og da forsvinner litt den der nervositeten med at nå brenner et hus bak deg. Du må du faktisk bare se til å naile denne låten på første take, og ja, det funker på et merkelig vis. Crew hadde vel en sånn saying om at aldri gå for full nedbrenning, og så her kommer det mellom kolske rockerbandet Madrugada, og bare, oh yeah.